Hei, og velkommen til uke 15 i Torshov Sports julekalender. Tidligere år lanserte Nike en teknologi på alle sine toppmodeller, som de kaller for ACC. Spørsmålet for 15. desember er rett og slett, vet du hva denne teknologien står for? Er det alternativ 1, All Conditions Control, alternativ 2, Active Conditions Control, eller alternativ 3, Automatic Conditions Control? Vet du hvem av disse som er det riktige svaret, så kan du vinne et par Nike Mercurial Light leggskinn. Lykke til!